Station. Jeg er den beste musikken og de beste DJ'ene. Så klikk deg på youthstation.net. Eller besøk oss på youthstation.net. Se på det fine huset da. Ja, den fantastiske fine hagen. Ja, hvor har du fått taget dette, Bjarne? Vi har lånt av en ven som er bortreist til Polska. Han er sikkert soler seg på en strand. Ja, det skal han i alle fall bli en fin helge, ikke sant, Truls? Å fy faderen, her var det mørkt. Det er en lysbryter her. Jeg tror jeg går ned i kjelleren og henter meg noe brusegg. Jeg går og svarer. Ja, god dag. Du skal ha chop suey nummer 30, ja? Nei, jeg skal ikke ha noe. Stikk av. Hva er svartast å ha den lyden? Jeg vet ikke, men jeg tror den kom fra kjelleren. Vi må ringe til nødnummeret. Make them pants look crazy. I know you're scheming. Have you leaving screaming? Fuck you, pay me. LA got tons of damies. That's quick to have that baby and try to squeeze you for every penny that you thought of making. The streets are fucking vicious. Can't make the wrong decisions. They have you shot up and shot up, caught up behind some bitches. Handle your business, homie, 'cause ain't no homies in business. So many people in this business be so fucking phony. I see right through them traps. These niggas running yaps, but when it really cracked, them pussy niggas. Var det dere som ringte nødnummeret? Ja, det var oss. Hva som har skjedd? Vennen vår er drepen. Hvor han? I kjelleren. Følg oss ned. Hvor er like? Det var jo her for noen minutter siden. Hvordan skulle noen ha kommet seg inn i kjelleren? Bakdøra er oppe, sjef. En pistol? Hvor ble alle av? Hvem er du? Jeg forventet ikke at du skulle kjenne meg at. Hukser du ikke at du og vennene alltid mobba en liten gutt på ungdomsskolen? Jan? Ja, det er meg, og nå skal jeg drepe deg. Du greier å skrive Elixir of Demon Slayer. Ja, den finnes jo ikke i serien du skrev. Jo, den finnes. Du får nå bare gå og se. Oh my god.